Mimir og Lanker var født I 1873 I Molde, hvor hun også vokste opp. Og tilhørte en familie fra embetsmannsverket og ikke minst borgerskapet. Hun engasjerte seg tidlig som godseierfrue I kvinners rettigheter og kår. Og spesielt også I familiens bedrifter. Mimir og Lanker skrev totalt 29 skjønnlitterære verker, og I tillegg så skrev også en god del artikler og kronikker, og erindringsboken Min venn Sigrid Undset. Mimir og Lanker utga I 1935 boka Den som henger I en tynn tråd. Den kanskje en av de mest kjente verkene hennes, som beskriver kvinners hår og levevilkår når man som jobber I konfesjonsfabrikken. Og den tar også opp tema som abort, religion og likestilling. Og den boka en av de mest kjente og I kvinnesakslitteraturen finner I Norge.